En tallfølge består av flere tall ramset opp. Når man lærer å telle fra 1 til 10, så er det en tallfølge med 10 tall. Denne tallfølgen er endelig siden den stanser. Hadde vi bare fortsatt å telle, ville vi fått en uendelig følge, siden det ikke er noen grenser for hvor høyt man kan telle. Når en følge er uendelig, viser man det med 3 punktum. Noen ganger, hvis en følge er veldig lang, så bruker man 3 punktum midt inni, for så å avslutte med det siste tallet. Vi kaller gjerne det første tallet i en følge for A1, det andre tallet A2, det tredje tallet A3, og så videre. Noen tallfølger har ikke noe mønster, men i matte er vi mest opptatt av de som har det. For å vise mønster og for å regne ut hva et bestemt tall i følgen er, er det nyttig med formler. Vi bruker 2 typer formler, rekursive og eksplisitte. Det engelske ordet recursive betyr at man gjentar en regel eller metode. Rekursive formler er nyttige for å vise mønster i en følge og for å programmere en datamaskin til å regne ut tallene i en følge. Se for eksempel på denne følgen. Mønstret er at vi plusser på 3 for hvert steg. Den rekursive formelen blir an er lik an minus 1 pluss 3, altså at et tall i rekken blir lik det forrige tallet pluss 3. I dette eksempelet ganger vi med 2 for hvert steg, så den rekursive formelen sier at et tall i følgen er dobbelt så stor som det forrige. Med den rekursive formelen finner du hele tiden neste tall i en følge, men om du bare er interessert i det 100. tallet i en følge, så er det upraktisk å begynne med A1 og så bruke den rekursive formelen 99 ganger. Da er det greiere å ha en formel som finner det 100. tallet direkte. En definisjon av det engelske ordet explicit er presist og tydelig uttrykt. I slike formler trenger man bare å sette n er lik 100 inn i formelen for å finne det 100. tallet. I det første eksempelet fra i stad blir den eksplisitte formelen an er lik 3 ganger n minus 2, fordi det første tallet er 2 mindre enn det første tallet i 3 gangen, det andre tallet er 2 mindre enn det andre tallet i 3 gangen, og så videre. Ved å sette inn 100 for n, får vi at det 100. tallet i følgen er 3 ganger 100 minus 2 er lik 298. Et tips når du skal prøve å finne formelen til en følge, enten du skal finne den eksplisitte eller rekursive formelen, er først å se om samme tall legges til, trekkes fra, ganges med eller deles på for hvert trinn. Noen ganger følger tallet som blir lagt til et eget mønster. For å finne den eksplisitte formelen til en følge der samme tall legges til for hvert trinn, setter man først an lik n ganget med det tallet. Deretter finner man ut hvilket tall man må legge til eller trekke fra for at formelen skal stemme med det første tallet i følgen. I dette tilfellet er det første tallet 1, så vi setter inn 1 og får 3 ganger 1 pluss x er lik 1, som gir oss x er lik minus 2. Dermed blir formelen an er lik 3n minus 2. For å finne den eksplisitte formelen til en følge der man ganger med et tall for hvert trinn, setter man først det tallet opphøyd i n-te, for så å finne hvilket tall man må gange eller dele med for at formelen skal stemme med det første tallet i følgen. I dette tilfellet måtte jeg dele på 2, som ved bruk av en potensregel ga an er lik 2 opphøyd i n minus første. Jeg håper denne videoen var nyttig for deg. Send gjerne tilbakemeldinger og spørsmål. Takk for nå.